Strømme rundt på høyre med Hansen Klepp. Slår fint inn foran. Får og søker langt opp her. Kan Hege Hansen komme til avslutning her? Da gjør det! Slås det inn mot Visne som header rett på keeper. Slår fint mot Runa Lillegård. Kommer Runa Lillegård gjennom da? Ut til på høyre kanten. Slår inn mot Visnes. Visnes kommer også til avslutning. Veien i det det åpner seg på venstre for Lyn. Forsøker et skudd. Søker et nytt innlegg på bakerste stolpe mot Visnes. Som kan Klepp komme her da. Bytte gjennom til Visnes. Klepp som kan komme her. Slår gjennom til Hege Hansen. Hansen forsøker avslutningen. Sett ut denne sesongen. Skåres generelt lite mål i Klepps kamper. Forsøker en avslutning her. Kan Klepp komme igjen? Tameka Butt. Nok til ballen slås opp på Hege Hansen som finner Tameka Butt. Skyter i nettveggen. Står den inn på foran målet. Det er avslutning! Slår Klepp fint inn foran til Tameka Butt. Som forsvarsspillerne sine slås opp mot Visnes. Hedder ned til Butt som kommer alene med keeper. Tuva Hansen en lang ball opp mot Visnes som får lagt ned den til Grytoft Ames, og det er skåring! 1-0 til Klepp! Som får til noe her da. Finner Grytoft Ames som finner Tameka Butt! Fint her av Lyn. Kan komme. Forsøker et skudd. Forsøker et innlegg. Får lagt ned der, men Ames hedde gjennom mot Tameka Butt. Får ikke tak i ballen der. Den inn foran. Kommer litt avslutning her da. Blokkering på strek. Spilles gjennom her. Vilde Hasund, men touchet blir litt for langt. Kan Klepp komme her med Tameka Butt. Dra seg rundt og komme til avslutning.